Velkommen tilbake til Bitt for Chili. Nå sesongen I gang. Lag seg på friminutt I livet sitt. Og det ambisjonen vår. Vi inspirerer nettopp deg til å gjøre akkurat som vi gjør. Ha det moro på sykkel! Ha kjønnslepper I stedet for vanlige lepper I ansiktet. Yes, da starter vi. Blir nok litt lettere etter hvert dette her når vi blir vant til sesongen. Den ser klar ut for sesongen, Petter, nå flott å se deg I gang. Jeg trener på å være stein, skjønner du, så derfor jeg tar litt opptak. Somliga går med trasiga skor. Säg vad beror det på? Gud fader som I himmelen bor kanske vill ha det så. Sykkelen her og komme seg av gårde. Sånn. Jeg har vært på Systembolaget, så jeg har vært og handlet mat, og så må vi få dette til å passe. Hvem bryr seg om hur nettena far? Jag bryr mig inte ett spår.
vinterbro her. I hvert fall tre av oss. Så det tre som allerede har kommet fram til destinasjon Stugan. Og så det en som på farta foran oss her, så vi får se da. Meldes det regn foran oss her, men vi satser alt på at det går bra. Vi går for å ha på oss regntøy. Hva tenker du, Trygve? Hæ? Regntøy? Jeg hører ut hva du sier. Nei. Regntøy? Nei, trenger ikke. Nei. Hvis han Irgens blir klar nå, så tror jeg vi får se vær på veien igjen. Det dødigste er å kjøre i regn. Ja. Vi har jo begynt å bli så erfaren med det at vi prioriterer det nesten. Ja. Kjører ikke sol lenger. Nei. Slutt av det da. Jeg tror det for pyset. Ja. Her begynner å gjøre litt vondt da. Da har vi vært på systemet. Det er 8 mil. Litt over en time. Sikkert flaskregn hele veien. Men vi er klar.
produktanmeldelse umiddelbart. Det her Heat Experience handskap. Det sikkert god hvis den slår helt rolig ut I skogen, men å kjøre I litt regnvær med motorsykkel, det var ikke jeg da det. I tillegg så hadde de for kort batteritid. Så nå har jeg kjørt de siste 10 minutter og strøm på dem. Det jo ikke en langt aksepappe. Men hvis du vil ha noe på en tørr, litt kald dag, der du skal kjøre en halvtime til en time, så det så fint. Utover det, ikke tenk at det bare an å bruke motorsykkel. En sånn liten sånn japansk riselyd har hørt jeg. Han begynner å bli gammel og stiv I skøyta. Ja, det bra. Det kjempebra. Godt å se igjen. Ja, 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 ja. Vi har testet badestampen og den funker bra for dere nå. Altså. Ja. Jeg tror vi går for en runde I hottubben og en pils, eller? Ja. Tror du at den tar opp? Nei. Det ser veldig mørkt ut hvertfall. Tror du ikke jeg tar opp? Du må ta ut pakket. Jo, men det gikk bra da når jeg passerte Strømstad. Ja, det... Så innen jeg kom ned til... Hva heter det? Ta med en CD så hadde du fått byttet pakket. Nei, Munkedal, da hadde jeg fått noen ganger. Munkedal heter det. Men jeg holdt jo på å miste dette batteriet, vet du, ikke sant? Og det verste var jo når jeg skulle ta ut det der mikrokortet også, for jeg sikkert på det samme time. Ja, for du drev å bytte det jo, ja. Ja, men jeg fikk det jo på. Ketil ble litt urolig bak det der. Ja. Men heldigvis hadde han til å sitte med bena på styret da, mens dette var forrige. Hvordan visste du det? Du gikk det der selv, liksom. Ketil bak det? Ja, de har vært på sånn dum bomberetur. Det var ikke så dumt da, han hadde ikke sykkel, jeg hadde plass til to. And I would like to call up a man called Mr. Hans-Petter Mikkelsen. A very nice motorcycle biker. He has ridden many brands. Japanese brands, Swedish brands. American brands. American brands, Korean brands. And he's a former rider of a snow scooter brand called Victory. But then, thanks to God, he has seen the light and bought himself a Harley Davidson. And in the tradition of pastillas, I will give you not the smallest one. No, it's a big one. But the grande finale pastillas. My man, congratulations on being a Harley Davidson. Thank you. Woo! Det som opplegget nå, det at nå har de fått seg oppgave her. Man skal prøve å finne ut hvor lang tid det tar å kjøre I sløyfe. Ja. Tror dere det?